velkommen til POP! Utrolig koselig at du nok en gang stikker innom en av våre videoer. Jeg håper du henger med gjennom hele videoen, for i dag så blir det nemlig både fete konkurranser og premier til dere. I flere av POP! Sine videoer så har jeg nemlig lovet at jeg skal dele ut både bilder av kjendiser og t-skjorter til dere. Men det var så utrolig mange av dere som ville ha både t-skjorter og bilder, så jeg sleit litt med å velge ut hvem som skulle få dette greiene her. Så jeg bestemte meg rett og slett for å få litt hjelp til å dele ut disse sakene. Og hvem ringer man til da, når man trenger hjelp til sånne ting? Da ringer man selvsagt til en av Norges feteste jenter. Se på dette. Skal du være fet eller mistet? Hey! Jeg er alltid fet, sånn. Jeg ringte selvsagt til Agnete, feteste jente i byen. Sykt fet! Du er jo det. Takk. Du, velkommen. Vi skal dele ut kjendisbilder og t-skjorter i dag. Det er det jeg liker aller best å dele ut. Ikke sant? Og vi skal gjøre det til en liten konkurranse mellom meg og deg. Så jeg tenkte at vi skulle starte med en konkurranse i rett og slett hvem som charmerer hunder best, eller nærmere bestemt en hund best. Har du... Jeg er glad i hunder! Er du? Ja, jeg er hundemenneske. Er du? Jeg hadde hund frem til sånn, ja, jeg hadde liksom i 13-14 år. Søren, jeg trodde jeg hadde litt sånn overtak her, fordi jeg har nemlig hatt hund i 10 år. Så... Ja. Nei, ja. Men da vinner du. Kanskje det. Apropos det, du er ganske komfortabel med hunder, har jeg sett. For til og med det å knipe på hunden med bæsj er ikke noen utfordring for deg. Nei, det er det jeg gjør det på fritiden. Du, bare fortell helt kort om det. Hva var greia med det der? For jeg så en video hvor du rett og slett holdt en hundabæsj. Hvorfor gjorde du det? Nei, jeg vet ikke. Altså, vi skulle bare lage en collab. Tenkte vi at vi gjør noe sjukt, da. Og så ble det... Altså, så skulle den ene gjøre noe kult, og så var det sånn, vi må jo alle liksom være litt kule. Selv om det ikke er kult i det hele tatt. Og så bare ble det sånn. Og det var skikkelig ekkelt. Jeg husker at liksom, når du liksom tenker på hva som er kult, hold en hundebæsj, ja, vent av deg. Ja, altså, det var ikke helt det kuleste jeg har gjort. Ja, det frister ikke til gjentakelse. Nei, ikke i det hele tatt. Ikke det hele tatt. Så du har hundetekke, altså? Ja. Ganske? Veldig. Ja, det får man å se på. I alle fall, vi skal dele ut 3 forskjellige bilder i dag. Vi skal dele ut et bilde av Karokul. Et bilde av Bea, og et av Lainey. Det er tid for hundeskjermøren. Da, Agnete, så skal meg og deg kjempe på vegne av alle som har kommentert på videoen til den første videoen med Emilie Lane, hvor vi skal dele ut dette bildet. Jeg har klippet ut en del av kommentarene her, så nå skal du få lov til å velge deg en. Og må jeg se på dem? Da føler jeg meg slem. Ok, du skal få trekke. Sånn. Ja, trekk. Da føler jeg meg bedre. Det er tilfellig. Pernille 2703. Pernille 2703. Okay. Forbilde. Kan jeg være så snill og få bildet? Det får vi se om det er kanskje du som vinner. Jeg skal trekke. Da må du holde det. Ja. Okay. Og det ble... Cornelia, kul! Kan jeg få bildet? Ok, jeg skal jobbe for deg, Cornelia. Nå er det sånn at vi putter... Sånn, oppi hvert ditt glass. Ja. Og så skal du få lov til å velge. Jeg har med 2 forskjellige hundegodterier her. Chewy Cubes og Chewy Bites. Hva har du mest tro på? Bites. For den husker jeg kjenner igjen fra da jeg hadde hund. Okay, siden du er gjesten, så skal du få lov til å velge god bit. Da endte jeg altså opp med Chewy Cubes. Det kan de lukte med. Jeg tror det kan veldig an på hvor mye de lukter. Å, fytti grisen. Den lukter dårlig for kjempenen. Det lukter hundegodt, ja. Deilig. Chewy Bites. Ja. Det lukter ikke like mye. Fader, sånn tok jeg feil, sikkert. Jeg tror jeg føler at jeg kan... Men hvis hunden ser godt og tenker at de bitesa der er skikkelig gode, så er de her gjenkjennelige. Så det er bra. Det gjenstår å se med kjøre konkurranse. Ok, Agnete, da har vi fått besøk av selveste Ludde og Stian. Hva tror du? Har du mest tekke på den hunden der, eller ikke? Jeg håper det av meg. Håper det var veldig søtt. Ja, det var veldig søtt. Ok, jeg tror bare vi setter i gang. Da har vi liksom noe å lokke med her. Ja. Og så, når jeg sier 3, 2, 1, så slipper du den ned. 3, 2, 1. Hei, Ludde. Kom da. Kom, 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 kom. Nei, Ludde!
Du vant? Ja. Ok, det betyr at godeste Pernille 2703 vant bildet av Lainey, men egentlig, dette var bare flaks. Det var ikke flaks, det var teknikk. Dette var rei flaks. Vi må ta det en gang til, og nå skal vi dele ut bildet av Karo Kul. Du må trekke deg en lapp. Gasha Verse Official. Ok, jeg trekker meg en lapp. Det blir da altså Bjørn Christian Villersrud. Tror du det hjelper at jeg lager lyd? Jeg føler at det er liksom... nå føler jeg at dette er min tur. 3, 2, 1. Jeg kommer da. Lydde. Jeg kommer. Kom da. Kom da, Lydde. Kom da, kom da. Lydde. Jeg vil da. Hei. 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 Lydde. Se her. Kan du komme? Kom da. Seriøst? Lydde, liker du meg ikke? Ok, jeg har en siste mulighet. Da gikk altså bildet til... Gacha Verse Official. Ok, du får bildet av Karo Kul. Jeg har en mulighet igjen. Nå skal vi dele ut bildet av Bea. Trekk en lapp. Hanna Kummernes. Det ble da OC Klan Norway. Greit, opp i koppen med deg. Da får vi se hvem som vinner. Dette er altså min siste mulighet til å charmere hunden. Vi kjører i gang. 3, 2, 1. Kom, Lydde. Kom til meg. Kom til meg, Lydde. Hun vil ikke komme til noen av oss. Lydde, se, se, nei, se, se. Ja! Det er juks. Juks. Bare juks og fanteri, alt sammen. La meg få den da. Du fikk jo begge de andre. Greit da, du skal få den. OS-klan Norway, du får Bea. Grattis. Altså, gratulerer deg med seieren. Takk. Du var den beste hundeviskeren. Ja, jeg var det. Det var det jeg tenkte. Og for det så fortjener du selvsagt en premie, og det måtte jo bli nok en gang. Cheese doodles når det gjelder deg. Jeg spiste opp den forrige, så det passet veldig, veldig fint. Gratulerer nok en gang til alle dere som vant kjendisbilder. Men det er jo selvsagt flere muligheter til å vinne her i Pop. Jeg og Agnete, vi skal ganske snart dele ut hele 10 t-skjorter. Har du lyst til å se hvem som har vunnet en av disse her? Ja, da må du sjekke ut neste video. Det er på tide å si ha det. Men du, husk å like og abonner på kanalen vår da. Ha det!